Farris og sprit er noe av det verste jeg kunne tenke meg akkurat nå, sa jeg. Og så sa du, det er jo... Seltzer. Seltzer, og da fristet det plutselig allikevel. Ja. Så du synes at du er lett på virkelig, man gjør. Kan være. Ja. På de rette tingene. Du drev jo å... Her, så her, ta delen her i to. Sjøingen, siste vi har. Og så jeg føler at både jeg og du trenger en liten redd med nå. Det nytter ikke noe å ha, for du skulle ikke ta noe fra mikken. Her er noe du lærer deg. Det her er jo... Faen, er det ikke kamera du lever på her, da? Nei, det er jo... Ja, men det er jo faen, det er så mye lys og kamera og greier og duppeditter, jeg må bli jo helt satt ut. Hva synes du om det? Faen, lilla farge på den Red Bullen der. Ja, det er jo av det mindre delikate. Det synes jeg er interessant med Red Bull, at han der, han som startet det, ja. han sa jo rett ut selv at, nei faen, Red Bull smaker jo dritt. Ja. Det bør man ikke drikke, liksom, typ. Nei. Men det er bare, det er så kult den brandingen de holder på med. Red Bull er vel bare branding? Ja, det er det. Takk skal du ha. Det er jo ren branding, ikke det? Jeg elsker den historien hvor når de skulle markedsføre seg selv, kom inn på liksom nattklubblivet da. Mm. Så de dratt i London, hvor de bare fylte, du vet, de søppelkassene rett ved de store nattklubbene. Ja. Det var bare fylt de med bare masse, masse tomme Red Bull-bokser. Ok. Bare sånn at når folk gikk forbi da, så de, oi shit, her har folk drikket Red Bull, liksom. Oi. Og så ble det gira på det, og da kjøpte det inne eller ute eller whatnot da. Smart. Det er nok kul markedsføring. Ja, det er virkelig. Altså, er det ikke sånn, hvis jeg forstår rett, så er det sånn at Red Bull tjener mer penger på alt det andre de gjør enn å selge leskedrikk? Det vet jeg ikke. Det er godt, men jeg vet. Jeg tenker på Formel 1, og har liksom de har et eget media producing company. Helt sikkert. De har jo masse events, ikke sant? Du ser jo det her Red Bull cliff diving her, ja. Alt mulig slags Red Bull. Ja, det er jo et markedsføringsbyrå, det er jo ikke et sportsdrikkbyrå, liksom. Ja, det er ikke det. Men jeg vet at de første årene så brukte de vel, det er vanlig å bruke kanskje 6-10% av omsetningen på markedsføring, typ. Ja. Red Bull de første årene brukte jo 30-40% av omsetningen på markedsføring. Nei, det er hinsides mye, da. Helt sinnssykt. Du bruker syke penger på det. Ja. Det er dritfett. Ja. Og likevel her drikker vi det, så det... Og her drikker vi det, sånn, det kommer ut sånn lilla gugge fra en liksom, blå flaske her. Ja. Det smaker jo fra ut helt ok. Og det gjør susen når du trenger det. Gjør ikke det? Koffein er avhengig av skapene ute. Ja. Du, hvordan er din koffeinvana, da? Du jobber jo mye. Jeg jobber mye. Det gjør jeg. Jobbet veldig mye mer i tidligere året som jeg drev business. Yeah. Men bare, jo, jeg står opp klokka 6, nesten hver eneste dag. Og da er jeg opp, og så lager jeg meg en cappuccino, så da har jeg cappuccino-maskin her. Yeah. Espresso-maskin heter det. Og så steamer jeg litt havremelk, og så har jeg kanskje en kopp eller to med dobbelt espresso på morgenen. Yeah. Så jeg gjerne en kopp eller to utover dagen da. Ja. Jeg liker at du beskriver deg sånn at jeg ikke har peiling på at du gjør det her. Jeg og Joachim, vi bor i lag. Ja. Så jeg har jo forstått god koll på rutiner på kaffe. Her får du lage selv. Og så steamer jeg litt her. Neida, så det eneste er at jeg har ikke lært meg å bruke den der enda. Så kanskje, jeg drikker ikke så mye kaffe da. Men det er jo jævlig greit når jeg har gjester. Ja, men så er det luksus. Det med kaffen på morgenen, jeg føler ikke at jeg trenger det. Ikke det hele tatt. Men bare sette seg ved vinduet her med kaffe på morgenen. God kaffe. Luksus i hverdagen. Det er deilig. Jeg bruker å drikke kaffe i ferien. Gjør du det? Ja, det er veldig rart. Det er veldig rart. Men jeg var i Italia sist, så drakk jeg kaffe 2-3 ganger om dagen. Ja. Små espressos. Mm. Veldig bra. Men hver dag er ferie. Hver dag er ferie. Ja, for de heldige. Det tror jeg er kjedelig. Fy fader. Å ha ferie hele tiden? Ja. Ja, det er en interessant... Hva heter den boka? Ikigai? Eller, Ikigai, ja. Det har vi snakket om før på podden, faktisk. Mulig, jeg sa det helt feil, men den boka der, ja. Jævlig interessant. Mm-hmm. De sier jo at de studerer de 5 stedene i verden hvor man blir eldst. Ja. Og felles for alle de områdene er at de har ikke noe pensjonistalder. Det er ikke sånn at når du liksom er 62 så er du pensjonist. Nei, hva faen er det? Ja, du jobber til du ikke klarer å jobbe mer. Ja. Du holder på med det du ønsker å drive med til du ikke klarer mer. Det er jo mange som mener at hvis du... Når du ok, nå er vi kids. Vi er jo ikke i nærheten av å pensjonere oss enda. Men jeg sier at den dagen du pensjonerer deg og slutter å være aktiv på et eller annet,
Og det, du setter foran TV-en og ser på God Morgen TV, og så ser du litt Netflix på dagen, og så plutselig var det ettermiddag kveld, og så ser du på TV. Mm. Når den dagen er kommet, da er det ofte ikke så veldig, veldig mye igjen av livet. Jeg kan ikke tenke meg noe verre å stå opp og virkelig ikke ha noe du skal gjøre, eller mål og mening, eller et eller annet. Da bare står opp og bare Netflix i dag, liksom. Ja, ikke sant. Antagelig så er vi ikke der om 40 år, da. Nei, jeg tror ikke det. Vår generasjon må vel jobbe mye lenger enn 75. Ikke bare det, men hvis vi skal chillen, da, så chiller ikke vi med Netflix, da chiller vi med noen syke VR-briller som bare tar oss ned et annet univers. Ja, godt poeng. Jeg er spent på å se om liksom, det her med... No, vi trener jo mye, sånn. Jeg føler at hvis du er ung i dag, så trener du enten ganske mye, eller så trener du ikke det helt tatt. Ja. Vi har til å se om det kommer til å ha en effekt. Så skjer jo livet med at du får unga, da er det vanskelig å få trent og alt sånt her. Men jeg bare innbiller meg at du ser sånn, de gamle karene og damene på Sats som er fit, liksom. Mm. Og du ser at de er liksom, ja, de er i hvert fall bekka 60, kanskje nærmere 70. Mm. Men likevel er godt trent og er på mølla. Ja, I'm Batman. Ja. artig, interessant å se om det blir, hva man skal si, om når vi blir så gamle, om det er liksom stor forskjell på bare i en vennegjeng, liksom. Mm. På de som har trent mye og de som ikke har trent det. Bare på ork, liksom. På det å gidde å gjøre ting. Gidde å gå ut og gjøre ting. Ja. Eller ikke? Ja. Ja, men det er jo stor... Det som er greia, den formen til populasjonen, den blir jo bare... Variasjonen der blir større og større og større. Mm-hmm. Folk blir jo tjukkere og tjukkere og tjukkere og latere og latere og latere. Og så er det noen som blir sprekere og sprekere og sprekere også. Mm. Er, man skal ikke si at alle er så late og hele pakka der. Man tar alle idrett og alt mulig. Ja. Folk er mye bedre nå enn de var 20, 30, 40 år siden, ikke sant? 100%. Og alle dem som sier noe annet, går og legger det. Altså, det blir for dumt, ikke sant? Derfor er LeBron James bedre enn Michael Jordan. 100%. Og det, jeg tipper jo allerede at Anthony Edwards kommer til å bli mer atletisk over hele karrieren enn LeBron James, kanskje. Altså, og han er NBA allerede. Så poenget er bare at Haaland er jo bedre, har bedre fysikk enn Ronaldo. Det tør jeg påstå. Det er mange som er enige med deg, tror jeg. Kanskje er en ramfakkel. Nei, jeg bare tenker på sånn at han er høyere enn han er nok sterkere, men samtidig han har kanskje vært mer skadet også enn Ronaldo, så sånn sett. Ja. Det er kanskje det går på da. Ja, uansett, altså, ja, folk blir, sporten utvikler seg, idrett utvikler seg, folk utvikler seg. Det er sånn, faen, folk er jo smartere nå enn de var før, back in the days, og folk klarer å gjøre mer. Hva du tenker om at informasjonen er mer tilgjengelig nå enn noen gang? Jeg tenker at nå må man virkelig henge med på den teknologien, for hvis man ikke gjør det, så da detter man av. Det er sånn, det her har kommet for å bli, og det kommer til å bevege seg sjukt mye kjappere enn hva liksom alt annet har gjort da. Ja. For å sette det i perspektiv, jeg leste om det her for helg, tror jeg det var, i påsken, at du vet, når man liksom, før PC-en, så drev mennesker liksom, de prøvde å komme fram til forskjellige typer materialer, som for eksempel man kom fram til kobber, sølv, man kom fram til alt det her da. Mm-hmm. Og før PC-tida, så klarte mennesker å komme fram til ca. 20 000 materialer, eller fant 20 000 materialer. Og så kom PC-en, og datamaskiner, og etter det og frem til nå, så har vi klart ca. 20 000 nye. Som vil si at det har beveget seg ganske mye kjappere da. Men så satt man AI på det her, og vet du hvor mange den klarte å liksom komme frem til i løpet av en uke? Ja, sikkert 20 000 da. 400 000 forskjellige typer. Fy fader. Det er bare sånn der, det er helt hinsides, og den bare er så mye kjappere, kan gjøre ting så mye bedre. Ja. Det her må man bare, man må henge med på det. Ja, det er helt klart. Hvis du ikke henger med på det, da står du utenfor, rett og slett. Men det er jævla spennende, da. Og man vet jo ikke hvor bra det er om 3 år, 5 år, 10 år. Men jeg er positiv til fremtiden. Jeg venter bare på at det kommer til å komme serier og filmer som er rett og slett
personlig laget til meg og deg, sånn, utenfor hva du liker å se på, og liker i generelt livet, hva jeg liker, ikke sant? Mm. Den dagen vi bare, når vi sitter, som du sa i sted, sitter med VR-brillene, så kommer vi til å sitte og se på filmer som bare blir generert on the spot. Gaming kommer til å bli helt syk. Altså, det her kommer til å bli, det kommer til å bli helt annerledes. Ja, dritfett. Men, og det er fett, men det er også litt sånn her. Skummelt her, hva? Ja, det, naturligvis. Og det føler jeg alle sier. Det er jo sånn. Det, ja. Også, er liksom, fett og skummelt. Ja, ikke sant? Jo, det, og det er det jo. Men, det, bare hvordan det, altså, nå slukte jeg det jeg skulle si, men innenfor AI, det er noe litt sånn her tragisk med det også, føler jeg. Mm. Folk tenker ikke som, altså, det med å tenke selv, gjøre selv, skape selv. Ja. Etter moment er det en tool, men etter hvert så vil det ta over hele den kreative prosessen, tror jeg. Ja, antageligvis. Så det å være god til å ja, fortelle historier, for eksempel, eller være god til å tegne, ja. Det blir liksom... Man trenger ikke det. Men du bruker å trenge det, men jeg håper at det kommer, kommer til å bli sånn at det kommer til å bli kategorisert i to ting. Det som er originalt menneskelig, og det som, kommer, altså, det som er AI da. Ja. Se på YouTube-videoer, du kan klone folk som sitter og prater til, lage en video basert på tekst, der til og med AI lager teksten, mm. genererer stemmen, og genererer en avatar da. Og det kontra at det faktisk er fullt menneskelaget, det kommer til å være, det må skilles en gang, tror jeg. Derfor man har NFTs, eller for å klare å skille mellom hva som er originalt og ikke. Det kan bare bli større og større, det også. Ja, det er, men har ikke NFTs droppet veldig, sånn i forhold til... Jeg har ikke følt med på det. Nei, men uansett da, det man må gjøre, og det vi gjør, er at man må jo bare begynne veldig i det små der. Mm-hmm. Så som, nå bruker vi blant annet ChatGPT til å... komme med drafts til alle svar, eller alle henvendelser vi får da, på ja. Vår e-mail. Der lager ChatGPT først en draft med svarforslag da. Nice. Så det er mye kule ting man kan gjøre allerede nå på business-siden, ja. som hjelper mye. Fett. Du, før vi går videre, det er veldig interessant å høre mer. Mm. Men hva er det, de som ikke vet, Joakim, hva er det du gjør? Mitt navn er Joakim Hoff. Ute skal vi, ja. Jeg er 26 år gammel. Ja. Du driver bedrift, Joakim. Jeg driver bedrift. Jeg begynte i 2021, slutten av 2021. Så var jeg medgrunder. Jeg er medgrunder i et selskap som heter Secundo. Ja. Som er en administrert markedsplass for bruktvarer. Så typisk markedsplass er Finn da, Finn.no, hvor du som bruker selger til meg som bruker, ikke sant? Mm-hmm. Men Secundo gjør litt annerledes, hvor du som bruker selger til Secundo som bedrift, får utbetalt av Secundo, og så kvalitetssikrer de, renser hele pakka, for de selger videre igjen da. Ja. Så vi tilbyr på en måte convenience og enkelhet til selger da. Ja. Samtidig som vi tilbyr liksom sikkerhet og angrerett og hele pakka til kjøper igjen. Så hvis jeg vil kvitte meg med noe, så kan jeg legge det ut, selge til dere. Selvfølgelig naturligvis at det ikke er noe som skulle kastes, men at det er en sofa for eksempel som er 3-4 år gammel, eller 5 år gammel. Ja, så da kan du bare legge inn den, i stedet for alle disse henvendelsene via Finn, og liksom alle de spørsmålene, og han som sier han kommer og ikke kommer, og hele pakka, så kan du legge inn på siden vår, og så får du pristilbud i neste virkedag. Du velger selv hentedato, hentetidspunkt, vi kommer og henter, du får utbetalt inn 24 timer etter. Det der er så hassle. Sånn, hvis du ser på Finn. Ja. Og det er ikke for å snakke ned Finn, for vi vet jo alle at Finn er fantastisk, det også, altså. Mm. Men fy fader, når du skal drive og selge noe, og altså vedkommende ikke dukker opp. Mm. Og så er det en budkrig, og så må du også kanskje lagt ut på en Facebook-gruppe også, for å se og få solgt denne jævla jakken, liksom. Og så smelter det frem og tilbake, så må du sitte og administrere det. Mm. Mens det dere egentlig betyr, er bare at du kan selge det under spot, og så er du ferdig med det, og så kommer dere og henter det, eller hvordan funker det? Ja, tilbyr også henting i Storoslo, og så henter jeg liksom i Bergen og Lofoten og Trondheim, så vi har vært i store deler av Norge. Ja. Som jeg sa, så begynte vi i slutten av 2021, og i starten av 2022 så begynte vi da å teste mye med å kjøpe og selge fra privatpersoner via Finn og hele pakka der. Mm. Og så lanserte vi da markedsplassen vår i september 2022. Mm. Brukte liksom nesten hele året der bare på å bygge opp da operativsystemet. Omsatte for 5,5 millioner i 2022. Og så endte vi på 17 millioner nå i 2023, og vi kommer da i hvert fall til å doble den også nå i 2024 da. Så vi vokser jo veldig, veldig fort, og har planer om å skulle ut til utlandet etter hvert også. Det er litt det da. Ja, så ting går veien. Ja. Hva føler du liksom er nøkkelen til at dere har noe som går, altså som ruller og går i hvert fall på en bra måte?
hva som er nøkkelen til det. Ja, hvorfor er sekunde sekund da? Sekunde er sekunde fordi det er et behov for gjenbruk. Det er veldig behov for second hand, og det er i vinden. Man ser også blant annet med bedrifter og for eksempel store aktører, hvor det nå er mer og mer krav da, om at en viss prosent av møblene deres skal være gjenbruk. For eksempel, ofte snakker man om 30-40 til og med opp mot 50% av møblene skal nå være i gjenbruk, og det er fordi vi er et bruk- og kastsamfunn. Hva er det? Man kaster 10 millioner tonn med møbler i Europa hvert eneste år. Det er, sånn det er så mye møbler at man skjønner ikke hvor mye det er engang. Og da er det jo i hovedsak i retails og liksom, de store aktørene da, som er verstingen her og har impacten, så det er jo de vi targeter også. Ja. Så vi har jo flere samarbeid med store aktører hvor returvarene går rett til oss da. Ja, ok. Så det er dere egentlig lyst til å være med på å forkjempe altså, svinn på møbler egentlig? Er det det som er... Ja. Ja. Kan jeg jo si det, så er det jo det er den ene delen, at jeg tror at startup som kommer nå, det må til en viss grad i en form av value da, når du kommer til blant annet dette her med bærekraft. Med bærekraft, ja. Ja, så det er viktig for alle startups. Ja, men jeg synes det dere gjør, jeg har vært oppe hos dere en god del gang, og egentlig følt med helt siden hele tiden starten. Ja. Jeg fikk jo vite om det før dere skulle starte også. Så at jeg synes det har vært veldig kult å følge med på dere. Helt klart. Men det her med å starte egen business, det er sikkert mange som lurer på sånn, hva er... Jeg tror det er flere nå som drømmer om det enn noen gang, har jeg inntrykk av. Det snakkes for meg om det her å starte noe eget, starte egen business, starte enkelmann, eller enkeltpersonsforetak, og så videre. Hva fikk det til å tenke i de banene kontra en... Du har selvfølgelig hatt en jobb, vet jeg, uten at du har vært med å drive det selv. Mm. Men hva som får deg til å... Hvorfor velge startup? Så går jeg i startup. Ja, først og fremst er det veldig bra, hvis mange tenker det. Det er jo det som sysselsetter og skaper ting. Alt du ser rundt her er jo en eller annen idiot en eller annen gang som har sagt at faen, det er der vi startet, og så har det blitt det alt vi ser her. 100%. Så, ja, ja. Nei, jeg har alltid hatt... jeg husker når jeg møtte deg første gang, så var jeg i Chicago. Og allerede da så har jeg lekt mye med tanken med andre kompis, liksom, og lekt mye med ideer da. Men jeg husker når jeg kom til USA og var der i ett år, da, jeg husker jeg følte meg så innelåst og var sånn der, shit, skal jeg gå 4 år på college nå? Er det dette her jeg skal drive med? Skal jeg bare holde meg på campus her? Det er ikke det jeg har lyst til å gjøre. Og jeg fikk sånn bare sånn sjukt ønske om å drive noe eget, om å holde på for meg selv. Så jeg husker at jeg da avbrøt studiet i Chicago etter et år, flyttet hjem til Norge og bare ville drive med startup. Og da kom jeg meg etter hvert inn i en startup som heter Trademate Sports, hvor jeg faktisk jobbet i 6 måneder helt gratis, bare for å få startup-erfaring, bare for å kjenne på hvordan er det her, lære nye ting. Fett. For å få ting til å gå rundt, så jobbet jeg som privatlærer på kveldene. Der gjorde jeg også bra. Så etter hvert så fikk jeg da en rolle i administrasjonen hos dette privatundervisningsselskapet, som da også var en startup. Og så jobbet jeg, fikk vel en 20% stilling, jobbet nærmere 100% der, og sluttet jeg på den andre startup-greia. Ja. Og så fikk jeg bare mer og mer og mer ansvar, jobbet der i cirka 2,5 år, før selskapet da hadde etter hvert vokst til en 9 millioner årlig omsetning, og vi solgte selskapet da til Gyllendal i 2021. Ja. Da ble jeg kjent med gründeren vår, som er Eirik, og så etter det så var det bare sånn, ok, nå starter vi neste. Ja. Og da var det sekunde da. Fett. Så det er du og Eirik som startet det i... Eller, hvordan var det? Ja, forklar. Ja, så han er... Vi begge var operasjonelle grunnere da, jeg var med grunner, han var grunner. Ja. Og så hadde vi også med 3 stykker fra starta, Jan, Arne og Shafi, som har vært med og vært styrredere og gitt mye gode tips da. Ja. Shafi som nå også jobber i Sekundo. Ja, ok. Men
Så det er dyktige folk, veldig dyktige folk som har startet og solgt flere selskaper og er i store selskaper med store verdier. Så det er kult. Det jeg begynner å merke i deg, det er at du egentlig bare går og gjør, og så blir på en måte, skjer bare, altså brikken bare legges naturlig med at du bare for å få ting til å gå rundt, så jobber du i privatundervisninga, fordi at du ville få erfaring fra en startup, men da jobber du gratis, ikke sant? Og der blir du kjent med Erik. Du skaper din egen flaks. Ja, ikke sant? Det akkurat det du gjør. Mm-hmm. Ja, det flaks at kom inn med Erik der, at selskapet gikk bra. Mm-hmm. Vi etter hvert solgte selskapet, og så startet vi nytt, og da hadde jeg allerede blitt kjent med han. Ja, ja det flaks, men jeg skapte også min egen flaks ved at jeg måtte gjøre det, fordi jeg bare hoppet inn i en startup og jobbet der gratis, ikke sant? Ikke sant? Nå kom jeg på det jeg skulle si i sted i forhold til startup, så at det er viktig at man tenker bærekraft på det som startes, men en annen ting som er jævla viktig, og det du sa om at det er flere og flere som ønsker å starte nytt, det er at det må også ligge et grunnlag for å tjene penger i bunn av bedriften. Til syvende og sist så er det det man gjør ting for. Hvis det ikke er for å tjene masse penger, så må man uansett tjene penger for å klare å drive, da, for å holde det gående. Så det må liksom ligge sånn grunnleggende, dette her kan man tjene penger på da, i bunnen der. Ja. Nei, men det gir mening selvfølgelig. Ja, for det er mye sånn der, ja, man ønsker å starte noe bærekraft, og så jeg skal bare gjøre noe som er bra for miljøet, og så ligger liksom ikke noe i bunnen der da, som gjør at man kan tjene penger. Jeg tenker at begge de to tingene der, ja, har man de, så er det en fin start i hvert fall. Ja. Ta meg gjennom det her med dere startet, for når folk tenker startup, så er det at det er få stykk som jobber og gjør litt av alt, eller litt av alt, dere gjør alt på veldig få stykk, og så ekspanderer man gradvis, ettersom at man blir mer og mer lønnsom forhåpentligvis, eller klarer å hente mer penger, ikke sant? Mm. Hvordan var det i sekundet da? Hvor mange var dere? Var det du og Erik som drev og gjorde alt i starten, eller hvordan funket det? Vi gjorde alt i starten, og vi testet alt, og vi er veldig, veldig opptatt av noe som heter Lean Startup, og liksom har kjapp iterasjonsprosesser hele veien, at man gjør et eller annet, man tester det, man får feedback, ser hvordan det går, og så itererer man, altså man forbedrer det da. Ja. Og så har man bare veldig korte sykluser av læring da, hele veien. Ja. Sånn som man sier i Lean Startup-boka, at hvis du bygger noe som er helt perfekt, men ingen vil ha det, Det er det samme som å ikke bygge det i det hele tatt, liksom. Da kunne de ikke gjerne droppe det. Ja. Så du må liksom bygge noe som er bra, men som folk faktisk vil ha, da. Og en måte å få det på er å få liksom stadig feedback, og så bare forbedre derfra. Ja. Sånn har vi jobbet hele veien, og da er det også greit å kunne vite alle deler av bedriften, da. Så som meg i starten, så drev jeg med innkjøp, jeg drev med salg, jeg bærte møbler, jeg leverte møbler, jeg renset møbler, jeg tok bilder av møbler, jeg gjorde alle disse delene her, da. Ja. Og så er det sånn, når man vokser, så har man ikke tid til å gjøre alt det der, så man synes at masse av det er gøy også. Ja, klart. Men nå er vi jo et team på 9 fulltidsansatte, så da kan man jo naturligvis ikke gjøre det. Så nå er mine ansvarsområder nå er CSO da, så kjøp og innkjøp av møbler og ansvar for salget. Ja, ok. Jeg synes det er noe kult med sjefer som sitter høyt oppe i bedrift, som fortsatt er kapabel til å gjøre tingene, alle tingene i bedriften, i form av sånn at du kan jobbe fysisk også, er ikke bare en kontorjobb, liksom. Skjønner du hva jeg mener? Mm. Det er noe powerful med det. Det er som husker han der jævlig teit, kanskje eksempel. Det var en fyr, han er Rikingen, heter han, på VGTV. Mm. En serie som gikk der. Han hadde Lift Company, han drev å lede ut liftet. Oslo Liftutleie. Yeah. Og han var veldig sånn her, og ja, gikk i Gucci der, og Louis Vuitton der, og reiste, og luksusliv, liksom. Mm. Og spilte veldig på det. Men han var sånn, ja, jeg lever på denne måten, men jeg kan operere hver jævla lift vi leier ut selv. Altså, jeg har gjort i så mange år, jeg kan alt, liksom. Yeah. Jeg kan fysisk sett gjøre alle jobbene her, for jeg har gjort det fra bunnen av. Det var jeg som startet med det. 100%. Liksom. Yeah. Det er noe, du får jævla substans, føler jeg. Helt klart, og jeg synes det er gøy innimellom også. Sånn, for vår del, da, for selskapet, så er sourcing en veldig viktig del, og det er en vanskelig del når man skal skalere i det tempo som vi ønsker. Så det er derfor liksom mye av fokuset mitt må være på nettopp den biten der. Ja. Men det å faktisk gå ut på lagre og liksom
jobbe der da, og bare jobbe med prosesser der, og bære litt ting. Og jeg synes egentlig det er veldig gøy. Ja, ja. Så som nå i påsken, hvor folk var litt borte, det var kun, nesten kun Eirik og meg der da, på kontoret. Da gikk vi og jobbet litt på lager og holdt på der i stedet. Det er nice. Ja, back to old days liksom. Det er noe nice med å jobbe fysisk faktisk, sånn. Mm. Det er pros and cons om begge delene selvfølgelig. Men jeg tror liksom, hvis du vil alltid kjenne litt på det du ikke gjør. Sånn at hvis du har en kontorjobb, fy fader, jeg var så digg å ha en uke der du bare skulle jobbe liksom, fysisk liksom, og vært ute, out and about, gjøre ting. Mm. Ikke sant? Ja. Gjøre ting med hendene liksom, i større grad. Yes. Og sikkert veldig behagelig av og til og slippe det også. Så det er sånn, det er en mix, ser jeg for meg. Ja. Men det er mye, mye læring av det som er så sjukt gøy i startup-verden her også. Jeg var jo helt fresh når jeg begynte i sekunder. Jeg hadde jo vært 2,5 år i privatundervisningen og litt i den startup-verden, men fortsatt helt fresh når du ser på det i startup-sammenheng og business-sammenheng. Så jeg lærer fortsatt ting hver eneste gøy. Nei, fy faen! Nei, det gjorde jeg. Du lærer langt opp i jobb. Lærer ting hver eneste dag. Ja. Så, du kan kanskje lære deg å prate først, så vi kommer langt. Vi får begynne der. Nei, du, men vet du hva, helt seriøst, det jeg skal spørre om nå, kommer å slå meg ned sånn, du sier at du tilegner deg kunnskap. Mm. Hva er dine beste måter, kanskje setter litt på spotten nå, men hva er dine beste måter å tilegne deg kunnskap på, føler du? For du sier at du lærer noe hver dag, ikke sant? Mm. En ting, så det er noen grunnere som liksom sier at de aldri har lest en bok, men det å lese bøker og lese ting, det er alfa og omega, altså. Det er viktig. Du lærer mye av å gjøre nettopp det, og være fokusert på det du leser. Si at her skal jeg lære meg et eller annet, og så skal du bruke det i praksis også. Ekstremt viktig. Og så har man andre måter å lære på også. Man har jo YouTube-videoer, man har å prate med folk. Hele pakka der, og det her, jeg skjønner at det her er super basic i svar, som antagelig alle hadde sagt, men det stemmer da. Man må bare lære å prate, se på og lese. Ja. Og så det, ikke bare det, men også faktisk gjøre det. Altså ikke bare si at man... Ja, 100%. Det, alt går jo på gjennomføring. Jeg er superfan av den der Petter Stordalen. 80% er nok. Og ja. Da handler det bare om gjennomførekraft. De siste 20%-ene, det lærer du på veien uansett. Jeg liker altså den der ene til LinkedIn-co-founderen, som sier at hvis du... Hvis du ikke er flau over det første du lanserte, så lanserte du for sent. Ja, ok. Ja, så du skal pushe ut der da. Det gir mening. Igjen så kommer vi tilbake til din startup, men, ja. Og 80%, men jeg er stor tilhenger av det. Ja, jeg liker jo å tro, sånn som med podden her for eksempel da, mm. Jeg liker jo å håpe og tro at episode 1, 2, 3, 4, bra gjestart det her, med at jeg som, håper å si, har de her chattene da, en bit bedre, og lage et bedre produkt på episode 15, 16, 17 enn 1, 2, 3. Det gjør man, ikke sant? Mm, ikke sant? Så, nei, det tror jeg er helt major key. Sånn, vil du si, hva er forskjellen på sekundo før og nå da? Når vi er inne på det. Ja, det er så mye forskjeller. Ja. Skulle jeg nesten ikke tro det var samme bedrift. Nei, jeg husker... Jeg kan ta et eksempel da, i tidlig voksefaser så var det jo sånn, jeg husker jeg hadde closet vår største deal back in the days, ja. Nå er det sånn at når vi begynte jo med et 5 kvadratlager var det vel, hvor jeg begynte på Ryden og kjørte rundt og leverte bøker og små ting hjem til folk, ja. Det var der vi begynte, og så fikk vi etter hvert et 80 kvadratlager, så 150 og så var det vel 800, og nå sitter vi på 1700 kvadrat høytlager da. Ja. Så, men jeg husker det første der 80 kvadrat lagret som vi hadde. Hadde closet en fin deal. Hadde planlagt hentinga, hele prosessen. Liksom, det gikk så bra da. Ja. Og vi bare stekket ting så perfekt inn i dette lagret. Ja. Liksom, det ble så bra da. Og hele lagret ble jo stappfullt. Og så... var det sånn der, yes, jævla bra henting. Og så vi på det, og så bare, ah shit,
Vi må ta bilder av disse produktene. Å, fy faen. Vi må jo legge ut. Ja, ja. Vi må jo få solgt det. Vi kan ikke bare lage det. Akkurat det. Bare, dumme voksesmerter, dumme feil, da, sånn som det der. Vi er ikke på det nivået i det hele tatt. Sammen med han logistikk ansvarlig som vi hadde back in the days. Husker du når... når han trengte folk, det var en dag han trengte liksom flere folk, ja. Og da begynte han liksom å ringe rundt da, og så kom han etter hvert til en ansatt som visste om en annen person som kanskje ønsket seg jobb. Så tok han og ringte han og bare, jeg har hørt å flytte til Oslo og gira på jobb. Ja, jeg trenger en jobb etter hvert, liksom. Jeg kan jo begynne nå med en halvtime. Ja, men det høres litt ut som, nesten litt ut som min, jeg har jo jobbet i noen vakter på sekunder, og kjørt og levert litt varer og sånt. Det var en fin jobb. Ja, fin jobb. Ja, ja, bare, det var en liten side hustle for min del, og det var nice. Og da var det sånn, ja, vi trenger litt folk, har lyst til å være sånn tilkallingsvakt. Ja, det kan være. Ja, ja, så bra. Du, vi trenger en nå om to timer. Så, men jeg stilte opp her, jeg synes det var nice. Så vi har mye sånne caser som det der, men nå er vi jo større bedrift. Og som jeg sa, nå har vi 1700 kvadrat høytlager. Vi har gode operasjonelle prosesser hvor det er, og vi har også så alt av logistikk, så liksom varene kommer inn, det skjer da, bam. Og så jobber vi mye med å egentlig bare fjerne all mulig kompleksitet, for vi er i en veldig kompleks bransje. Ja. Det er jo, hvis man tar for eksempel Scheidar da, så kan jo de få inn en sofa, og så har de liksom 20, 30, 40 av den sofaen, ikke sant, eller 40, 50 av det teppet. Ja. Siden de har 1000 produkter, så har de liksom 1000 av hvert eller et eller annet, mens vi har 1000 forskjellige typer produkter, ikke sant? Ja. Så vi har så mange flere forskjellige typer produkter som kommer inn hele tiden, og som vi må prosessere da. Og hvor unit metrics må gå opp, altså vi må klare å tjene penger på hver vare også. Ja. Så vi er en veldig kompleks bransje, men vi prøver å redusere kompleksiteten veldig. Og som vi føler at vi har blitt veldig gode på. Ja, med å bygge systemer rett og slett. Bygge systemer. Vi var jo ikke noe godt system for det med å håndtere gjenbruksvarer, så... Halvparten av hodene, eller våre ansatte, er tech-hoder. Ja. Og vi brukte store deler av hele første året bare på å bygge opp dette operativsystemet, og som vi hele tiden itererer på og gjør bedre og bedre. Ja. Og det er for at vi skal kunne klare å tåle den veksten da, som vi ønsker å fortsette å ha, ja. Men også slik at vi kan enkelt lansere det i nye markeder. Ja. Så, som vi kommer til å gjøre etter hvert også. Ja, fett. Hvordan, du jobber jo mye, det vet jeg jo. Hva er forskjellen på år 1 til år 3? Da? Sånn i, er det like mange timer? Er det, du snakker om systemet, ting blir effektivisert og sånt. Hva er liksom, hvordan tar man litt gjennom det? Ja, da kan jeg begynne med en veldig viktig ting, og siden du sa at det kommer flere og flere grunnere, og hvis det er grunnere som hører på det, en ting som ikke er kødd, det er work-life balance. Det er ikke kødd. Om du jobber 18 timer om dagen, som jeg gjorde egentlig nesten hele første året, hadde antagelig sånn, mellom 80 og 90 arbeidstimer i uka, så jeg jobbet ikke så mye, men ingen tjener på, ikke du, ikke bedriften, og ingen rundt deg tjener på om du blir utbrent. Da skader du egentlig bare alle rundt deg. Ja. Så det er ikke noe poeng. Du må klare å finne den der terskelen, eller den der grensa, hvor du er produktiv, men hvor du også klarer å ha tid til deg selv, og klarer å tenke, og klarer å være kreativ, og samtidig som du klarer å ha det gøy. Ja. Faen, hvis ansatte liksom har lyst til å ta en uke påskeferie, dette her er styret vårt veldig på også, må de gjøre det. Liksom, de må ha ferie også. Ja. Det er viktig i en startup-bransje hvor det er press hele tiden. Da. Ikke sant? For press er jo åpenbart høyere hos en startup enn det er hos en veletablert bedrift, naturligvis. Helt klart. Men som du sier, at det du taper enda mer på å brenne folk ut. Ja. Sånn. Ingen tjener på det. Nei, det er ingen tjener på det, ikke sant? Nei, så ja, jeg jobbet mye, veldig mye det første året. Jeg jobber fortsatt mye, men da var det 16-18 timer om dagen, typ. Blitt bedre og bedre, og blitt mer og mer konsentrert.
Nå jobber jeg mer spesifikt da, med forskjellige ting. Det er ikke alt mulig. Så nå ligger jeg på mellom 8 og 10, kanskje, timer mandag til fredag, altså litt jobb i helgen da. Ja. Så nå ligger jeg mer, antageligvis mer normalt på mellom 50 og 60 da. Ja, jeg skjønner. For at det er litt det her med å jobbe smartere, ikke hardere. Ja, for at det å jobbe smartere er å jobbe mye hardere enn å jobbe hardere. Så, på en eller annen måte. Det gir veldig mening da. Ja, og folk blir til syne og sist, så blir de mål på outputen, ikke inputen. Og da blir jo spørsmålet, hvordan skal man klare å maksimere outputen da? Hva er det som funker for deg? Ja. Jeg vet jo også at på et eller annet tidspunkt, han som var Kinas rikeste mann, han sa jo at han hadde jobbet 18 timer hver eneste dag omtrent, eller 16-18 timer hver eneste dag, 7 dager i uka, siden han var 16 år gammel, og han var 70 år typ. Ok, da, nesten så er jeg synd for deg, for da har du opplevd lite, ja. men man har jo de folka der som bare thriver på det, og liksom det er alt. Man har Elon Musk, som antageligvis jobber ekstremt mye, ja. Og mer enn mange andre, men for 95% da, så tror jeg det handler om å ha tid for seg selv og klare å tenke og hele den biten der. Hva som motiverer deg og driver deg da? Hva er drivkraften din? Drivkraften er jeg har vært å starte liksom, drive for meg selv som jeg nå gjør, og nå ønsker jeg å bygge noe av verdi i stor skala. Så jeg ønsker å bygge noe som faktisk gjør en forskjell, og har en forskjell i europeisk sammenheng. Det å starte i Norge og lykkes i Norge, kult det, men det er ikke det som drar i meg i det hele tatt. Det å lykkes og gjøre en forskjell i 15-20 europeiske land, det er kult. Ja. Så det er dit vi ønsker da. Ja, ja. Og jeg ønsker. Ja, så er det liksom det som, når du da våkner opp på morgenen tidlig for å skape på jobb, eller jobbe de senere timene, er det du, som, jeg skjønner at etter, som alt annet, alt blir jo rutine, det er jo bare en lifestyle liksom, som du sier, men er det du tenker på, liksom, at faen, vi skal faen gjøre en forskjell liksom? Ja, 100%. Det gjør en forskjell. Det er, den er stor der, og så er det at det er jævla gøy å løse problemer. Det er sykt gøy å løse problemer som andre som ikke har begynt og tørt å tenke på en gang. Tilfredsstillende. Yes. Ja. Ta han der Henry Ford da, med bilen. Hadde jeg spurt folket hva de ville ha, så hadde de sagt raskere hester. Så bygger han og starter med bilen liksom. Ja. Det er dritfett. Ja, ja, ja. Så det er jo en ting, og en annen ting er at man må jo, jeg tenker at man må tenke stort også når man kaster seg ut i det her, for det koster mye tid, det gjør det uansett. Og han fyren som har lyst til å starte en europeisk unicorn, altså gigantisk bedrift, han jobber antagelig like mye som han som driver den lokale pizza-sjappa, ikke sant? Som er åpen 16 timer i døgnet. Mm. Som de jobber like mye. Forskjellen er at den ene tenker stort, og den andre tenker smått. Jeg tipper at mange som, kanskje ikke mange som hører her nå, men noen kanskje, er sånn, ja, men går du ikke lei? Hva gjør du hvis du går lei? Skjønner du hva jeg mener? Ja. Som at, for at det er jo selvfølgelig ikke like artig å dra på jobb hver uke som, altså noen uker artigere enn andre, naturligvis. Mm. Men hva er det liksom, hva gjør man hvis man går lei? Det er et veldig godt spørsmål da, og det er, jeg skulle gjerne sagt liksom, ja, du må bare finne noe du elsker, og så må du gjøre det, men jeg kan jo ikke si at jeg elsker møbler. Det er ikke sånn at den HK Piscon her som jeg sitter i, som for øvrig Joe Rogan har på podcasten sin også. Jeg har lært det beste, så ikke se på det. Klasse stor. Det er veldig god å sitte i, veldig god. Ja, ja. Jeg har bare en av dem, så vi målet er å opprede det til to, men vi tar det stykkevis og delt. Du skal være fornøyd, du sitter i han du, jeg er ikke jeg, så jeg er ikke en egoistisk jævel. Ja, men deilig. Deilig. Alle gjestene får ikke det, bare jeg. Nei, alle sier at denne stolen kommer ut, så har han fått den altså. Ja, okay, greit. Du er tredje gjest, tror jeg. Ja. Men hva er det vi prater om? Nei, hva gjør du når du føler sånn her skittig, kjedelig? For jeg er ikke sånn at jeg elsker møbler, hadde jeg sagt det, så hadde jeg ljugt det sånn, men jeg har blitt glad i det å bygge en startup som løser problemer.
Det som det som tror meg, og at vi hele tiden blir litt og litt og litt og litt bedre. Liksom, og bare klare etter hvert, eller noen ganger da, å stoppe opp og tenke, vet du hva, det faktisk bare 3 år siden, ikke den gangen, 2,5 år siden, jeg leverte bøker på Ride-sparkesykkelen, og nå omsetter vi for antageligvis mellom 30 og 40 millioner i år på møbler da, og har store samarbeidspartner som omsetter for flere milliarder kroner, som klarer å stoppe opp innimellom da, og da er det jo plutselig veldig kult. Ja visst, ja visst. Jeg skjønner det, men, og det gir mening altså, men poenget er at det er, føler jeg sånn, når du ser videoer på YouTube av folk som har startet opp ting, jeg snakker ikke om ikke motivasjonsspeaker, men diverse som har holdt på, holdt på, holdt på, og så plutselig så knekker de en kode og så skyter fart. Yes. Men da ser jo ikke dem, sånn som dere har jo åpenbart sett en vekst, typ fra år til år da. Mm. Og ja, det i seg selv må jo være motiverende, tenker jeg. Det har vi, men så er det litt med motiver da. Det er som du sier at hvordan holder, som du spør om, hvordan holder man det gående? Og det... Hadde du altså Røkk gikk fort den Red Bullen. Ja, det gikk veldig fort, det var jo bare en halv liten. Og så bra branding på den blå boksen. Jævlig kul. Enorm branding i praksis. Men det er jo viktig at man faktisk trives med det man gjør, og det finner man jo ut tidlig. Hvis ikke så holder ikke i lengden i det hele tatt. Og når man først driver, så er det viktig at man ikke sier seg fornøyd. Man må liksom hele tiden lære. Hvis ikke, så vil man etter hvert gå lei av det også. Ja. Så man må hele tiden lære. Og så er det jo dette her med mål da, at man må liksom ha høye mål, tenker jeg. Ja, ja. For da holder man det gående hele veien. Ja. Nei, jeg tror også på å sette seg høye mål, uansett hva du gjør. Du har ingenting å tape på det. Poenget at du får oppleve, hvis du tør å drømme stort og tenke store tanker, så får du oppleve så sinnssykt mye på veien. Mm. Og bare det i seg selv er jo, det er jo det som egentlig er drømmen. Det er jo reisa du er på. Ja. Så, og så er det sånn, det er jo så teit å si, for altså, hverken her du har liksom, er jo ikke... Okay. Vi har ikke made it, ikke det helt tatt. Nei, langt derifra. For min del, snakk for meg selv i hvert fall. Nei, ikke det helt tatt, men allikevel så er det sånn, man har bare tort å prøve ting. Mm. Det er jo egentlig det som er. Mm. Og bare satse som faen, og så blir det det blir. Ja. Men fy faen, det er så mye kult å oppleve på veien. Som er, det tar med seg i graven, for å si sånn. Helt klart. Speaking of, hvordan går det podcasten? Ja, nei, det går bra. Jeg synes det er dritartig å holde på med. Mm. Du vet noe, du gjør jo ingenting annet. Altså, siden det året her, så har jeg ikke gjort annet enn å jobbe med det her. Nei. Og et lite prosjekt på siden av, som er det her med at vi begynner å vlogge. Mm. Og det er liksom, det er bare en grind. Jeg elsker grinden. Mm. Det er det jeg har sagt de siste årene etter å slutte med basket. Det at jeg har liksom ikke hatt noe sånn her, bare noe sånn her, litt sånn semi-crazy, som er sånn, hva faen holder du på med? Mm. Og bare elsker det. Yeah. Men I fell in love with the grind again, og det føles så jævlig bra. Mm. Og så får vi se om det bærer resultatet eller ikke, men herregud, det har, bare det at bare de tre stykkene kommer bort til meg og sagt, faen, jeg hører på podden din, dritkult. Det er folk jeg aner ikke med, her i Oslo. Det er motivasjon, det er vel. Dritkult, og fucking love it. Det, det er så kult. Så, fett. Jeg føler meg veldig takknemlig, og det er liksom sånne ting som gjør at, fy faen. Mm. Allerede liksom, jeg har holdt på i 2 måneder. Mm. Fy faen, det er kult. Mm. De liker innholdet som kommer her. Jeg chaser bare neste kule gjest å prate med, som er interessant liksom. Og de som kom bort til meg, det var mamma, broren min og søsteren min. Ja, det var det. Det er dritfett. Ja. Nei, det var faktisk ikke det, naturlig nok. Nei, fader, jeg får feedback fra dem også, altså. Ja. Det er både roast og litt så greier, og det er jo artig at de følger med dem også. Men... Nei, men det er fett. Og så er det... Sånn ser det for meg, så ser det som du trives veldig med det podcasten også. Ja da, det er kult. Det er, og en kul greie med det er at man, uansett hvordan det skulle gå da, så blir man jo bedre på å kommunisere. For man prater jo masse med mye forskjellige folk. Og hvis man ser på Joe Rogan sin første episode kontra sånn han er nå, han også har blitt så ekstremt mye bedre på å bare prate da. Helt klart, det er ikke, han er ikke til å kjenne igjen. Altså det er helt merkelig. Men det er sånn som snakker om å holde på lang tid, og så plutselig breaker. Han holdt vel på i 15 år, noe sånt? Helt sikkert. Før han fikk en drit lenger, liksom, før det ble sånn allment, og noe av de største i verden. Liksom. Mm.
Men han holdt på, og han elsket det. Jeg synes det var kult å holde på med. Mm. Han gjorde ikke for at han bare sånn, jeg vet ikke hva intensjonen var og målet hans, men han bare gjorde peisa på. Samme med podcasten Modern Wisdom. Har du hørt om den? Ja. Det er fett som faen. Han også, han hører jeg mye på. Ja, jeg også. Synes han veldig, veldig dyktig. Veldig. Nå skal jeg ikke si tallet, for det husker jeg ikke. Så det blir antagelig svært, men han sa i hvert fall at i løpet av de, liksom de første, hvis han holdt på i 6 år, altså de første 5 årene, så hadde han liksom så og så mange lyttere. Ja. Og nå det siste året, så har han liksom dobblet det da, kontra liksom de 5 første årene. Ikke sant? Det, hvis man holder på lenge nok, så kommer man til den der, shit, nå skjedde det liksom. Helt klart. Nå skjer det. Nei, jeg har sett den der episoden, jævlig flink, dritkult. Og sånn at du sier at plutselig så treffer du på noe som funker, så er du der. Mm. Men hvis du gir det etter 2 år da, så vil du aldri få vite om det. Det er sånn der, et evig grind. Er det som den der memen hvor man er nede i den tunnelen, og så er det 2 stykker som driver og graver over hverandre, vet du? Ja. Og så er det en som snur rett før han når de diamantene. Ja, ikke sant? Ja. Det er liksom ikke i det. Ja, nei, men jeg tenker, og hvis man gir seg, så har man forlært noe. Men jeg har ingen plan om å gi meg det her. Nei. Så ikke det helt tatt. Men det jeg skulle spørre om i sted var egentlig, når du ikke er på jobb da, du snakker om life balance, er det sånn at du tar noen aktive grep, hva gjør du utenom jobb? Ja, da må man bare finne det man synes er gøy da. For min del så har jeg en dame, eller forlover, snart kone, ja. Så vi har vært sammen siden vi var 13, så det er jo en håndfull bare det. Ja. Også, det kan du lage med 11 år altså. Ja, jeg vet ikke, jeg ble jo 13 snart da. Nei, å herregud, jeg tenkte, og siden du var 13? Ja. Jeg tenkte 2013, å helvete, det er enda lenger da. Ja. Oh shit. Siden vi var 13, ja. Ja, jeg tenkte 2000, og hvorfor er det? Det er for at jeg er helt, ok, ja, stemmer. Ja, dere skal jo gifte dere, det er jo helt, gratulerer så mye. Det har jeg sagt det mange ganger før, men si det igjen. Det er stort. Ja, det er stort. Så det er den ene, mye av tiden går nå til planlegging og bryllup. Annet, så jeg trener jo... Jeg er veldig fan av en fyr som heter Mike Mensur. Ja. Det vet jeg godt at du er. Men ja, du må forklare det. På, tror det var 80-tallet, så var det jo to liksom, store bodybuildere som drev og kjempet mot hverandre. Det ene var Mike Mensur, og det andre var Arnold Schwarzenegger. Så var de to der da. Forskjellen på dem var at Arnold Schwarzenegger, han trente jo faen meg 2-3 timer om dagen, 7 dager i uka, han trente hele tiden. Mens Mike Mensur, han trente maks 3 timer i uka. Maks. Ja, det er jo en vesentlig forskjell. Yes, og han ble svær. Det er bare å søke opp på nettet. Ja, vi kan legge inn bilder av han her. Ja. Der er Mike Mensur. Ja. Og Joakim liker bodybuilder da. Yes, og Keisha da. Og legg til et par flere bodybuildere. Nå bare, dra, og dra. Sånn. Men det han sto for da, eller det han mente, var at man skulle ikke overtrene muskelen. Man skulle liksom, man skulle ta et skikkelig sett hvor den ble veldig ødelagt, og that's it. Og så skal man la den hvile. Ja. Som har fungert veldig bra for min del. Så for eksempel da, så tar man, hvis man trener overkropp, så tar man bare 1 sett med hang-ups to absolute failure. Det vil si at når man virkelig ikke klarer å komme seg opp igjen, så har man en boks ved siden av, hvor man da hopper opp, bare prøver å holde seg igjen alt man kan. Ja. Og det gjør man helt til man liksom ikke klarer å holde igjen lenger. Da kommer man til å være helt ødelagt. Ok. Hva varmer du opp da? Nei, jeg tar så rolig, for det er i den eksentriske fasen man trener, da, sier han. Ja. Så hvis man da går opp, så skal man liksom nedover bruke en 4, 5, kanskje 6 sekunder. Det er eksentriske, altså den bremsefasen. Ja, det stemmer. Så det begynte jeg med i desember, var det vel? November-desember, og merket nesten økt hver eneste treningsøkt da. Ja. Og da trener jeg overkropp 1 dag i uka, bein 1 dag i uka, 1 løpeøkt. Ok, så du slår rygg og chest og skuldre sammen? Ja. 1 økt, hele overkroppen, var 1 time, ferdig med overkropp den uka. Ok.
som gir meg ekstremt mye frihet, i og med at jeg jobber relativt mye i hvert fall, så er det sånn, jeg trener 3 timer i uka, det holder. Det holder i massevis, og det er veldig deilig. Men hva tenker du om, det er noe tipper mange tenker sånn, hva faen, det blir jo ikke i resultatet. Prøv det. Ja. Prøv det. Så som jeg sa, jeg har økt til hver eneste, eller nesten hver eneste økt, hver eneste uke. Case er at man må jo tørre, eller man må liksom virkelig i alt da. Man må virkelig ta det to failure, som for min del er lettere, for jeg vet at det bare er dette ene settet, og så er det good, og så er det over til neste øvelse, og så har man bare en 4-5 øvelse liksom. For meg så hjelper det veldig. Ja. Men da må man pushe seg da. Ja, jeg begynner å skjønne på sånn som i bank for eksempel. Mm. Varmer du ikke opp helt, kan man sånn potensielle skade og sånt da? Nei, man tar så veldig mye mindre vekter, men man er bare så sjukt mye roligere i den sentriske fasen da. Okay. For eksempel i, ta benkpress da, så trente jeg kanskje på 80-85, trente jeg kanskje på, tok jeg kanskje 6 reps. Når jeg tar Mike Menzer, så går jeg ned til 40-45 kilo. Ok, ja. Men bare tar det sykt mye roligere ned, og så etterhvert, akkurat på benkpress, så er det fint å ha en makker, ja. Eller de der sikkerhetsgreiene ved siden av. Klart. Når jeg da ikke klarer å gå opp igjen, da tar han makkeren og hjelper meg opp, og så skal jeg bare gjøre alt på å holde meg, holde igjen da, ja. Og så hjelper jeg meg opp, og så bare, etter hvert så går det ikke litt om. Men, ok, men, så hvis du da, kan jeg spørre hva du trener på bank nå da? Bare sånn, jeg synes det her er veldig interessant. Ja. For jeg vet ikke hva jeg helt synes om det. Med Mike så, også 40 da, typ, det er på smittmaskinen da, men si jeg trener kanskje med 60 kilo, 55-60 kilo da, på ja. Det nå. Og da tar du så mange du klarer. Ja. På det nå. Ja. Og hvor mange blir det da? Ikke at det er en, bare prøv å forstå hvordan det ser ut det her, hva var det? Ja, ja. 6 stykker, 5 eller 6 tok jeg nå sist. Ja, ikke sant? Med 60 kilo, da du bare bremser. Og da, for da går du sakte som faen er, og så, okay. Ja. Hvordan er det da hvis du skulle gå og tatt, som du trente på 85? Hvordan er det hvis du da skulle gå og ta det nå, tror du? Skjønner du hva jeg vil med at? Ja. Jeg vet ikke. Nei. Det må jeg prøve. Ja. Ok, nei, du kan ikke, altså, det er jo ikke nødvendigvis det som er målet at du skal ta så jævlig mye mer, liksom. Det er ikke sant? Jeg går ikke ut og hadde det vært målet, så hadde man jo tatt mye mer enn hva nå, liksom. Ja. Men ja, ok, for jeg tenkte bare at blir man, når du sier blir sterkere, du blir åpenbart sterkere, for i starten tar du bare 40 kilo på det, nå klarer du 60 kilo, det er en markant økning, ikke sant? Mm. Men er det sånn at på maksstyrken, eller på, du skjønner hva jeg mener, at vi skal løfte den sofaen her, den veier 80 kilo? Ja, ja. Er det lettere for han som trener på 80 kilo i markløft kontra han som kjører Mark Manson og kjører 50? Jeg vet ikke om det er på styrke eller om det er på muskelmasse bare. Får spørre Mike, holdt jeg på å si. Han er der, men... men det vet jeg ikke. Nei. Men for meg så gir det gir resultater både der, men også på vekta. Jeg, liksom, jeg har hatt lyst til å gå opp i vekt, eller i muskelmasse da. Mm, mm. Og siden november, så har jeg gått fra cirka 81-82 kilo, til nå veide sist 87-88 kilo. Ikke sant? Jeg har gått opp en 5-6-7 kilo da, bare på 4 måneder typ. Ja, skjønner jeg. Som er ganske ekstremt, og da tenker sikkert folk med en gang, ja fy faen, da har du spist mye Grandis liksom, men jeg spiser jo mye, men jeg spiser liksom rent kjøtt, litt pasta liksom, spiser vanlig da, ja. Typ. Nå snakker jeg om at du skal spise så mye mindre rødt kjøtt og mindre... Ja, bullshit. Ja, jeg vet at du kaller det bullshit, derfor jeg spør. Forklar, hva du tenker på det? Why bullshit? Du burde få en sånn der fysiolog eller... jeg skal det og psykolog skal jeg få inn her. Bare ja. For å høre hva de... Jeg synes det er interessant å snakke med dem om. Anders Håkestad, han heter vel Insta-fysiologen på Instagram før, jeg vet ikke hva han heter det nå. Anders Håkestad heter han kanskje, ja. Men han er veldig på og legger ut ekstremt mye nyttig og fin informasjon rundt det, ja. Og han er jo også veldig på den der, hvis myndighetene sier en ting, nesten, så du skal gjøre det
strake motsatte liksom. Ok, ja. Men ikke det, og jeg sier ikke at det er feil eller at det er rett. Man tenker jo konspirasjonsteoretiker med en gang, men det backer liksom alt opp med fakta og faktisk tall da. Ja, ja, nei, for jeg mener jo at man vet jo, man kan aldri vite noe 100% sikkert, ikke sant? Og at det er jo litt rart at i det ene øyeblikket så er det anbefalt, og så neste øyeblikket så er det liksom over natta, så det er anbefalt å kutte det helt ut. Mm. Hvorfor var det anbefalt i utgangspunktet da, hvis det var sånn, ja, forskningen kommer lenge, men samtidig er det liksom, det er jo radikale forskjeller ofte. Ja, hvis man dykker ned i studien der, så er det ofte så feil eller så dårlig datagrunnlag at man kan egentlig ikke komme fram til den konklusjonen. Ikke sant. Men det er enkelt, ikke sant? Og det har blitt en greie at man må... Jeg var jo veganer i 1,5 år. Stemme. Og sånn, i starten så tenkte jeg at det her funket for kroppen, men etter hvert så fikk jeg sånn liksom litt og litt decline. Ble litt trøttere på morgenen, hele biten der. Ja. Det gjorde jeg fordi jeg så den der Netflix-dokumentaren. Ja. Hva heter den igjen? Det var ikke det... McGregor var med i den, ikke? Helt sikkert. Et eller annet med plante... Ja. Så jeg testet ut det, men jeg tror man... det ga ikke så mye som det smakte, da. For i mye sosiale settinger var det vanskelig. Det tar lang tid å lage maten. Så i senere tid funnet du da blant annet at protein er ikke protein, for eksempel. Nei, så flere tider protein. Ja, ja. Ja, så proteinet du får i deg gjennom kjøtt er jo verdt mye mer enn protein du får i deg gjennom belgfruktene, for eksempel. Ja, eller enkelte bønner, for eksempel. Ja. Så, det er annet. Det tas opp, det spaltes annerledes i kroppen, forstå. Ja. Uten at jeg skal bli for teknisk, for det kan jeg ikke alt for mye om. Men ja, det er jo forskjell på protein fra kjøtt til... Poenget mitt da, ja, som jeg tror jeg prøver å si her, ja, er at man må jo teste ut, og så må man gjøre det som funker for seg. Ja. Man kan ikke høre på at staten sier, nei, du må spise mindre rødt kjøtt, for det er farlig. Nei, det er ikke farlig. Man må ikke stille kritiske spørsmål, gjerne teste det selv, se hvordan fungerer det på kroppen min. Hvis det fungerer jævla bra, faen, supert, da spiser du rødt kjøtt. Hvis det ikke funker, ja, men da prøver du noe annet. Ja, det er veldig viktig, liksom. Bare test litt. Helt klart. Men så det er jo, det er bryllup, og så er jeg trening, og så spiller jeg litt paddle-tennis da. Jeg begynner å spille paddle. For å komme tilbake til den. Så du er litt basic bitch også? Jeg er litt basic bitch. Men det går fint. Men paddle er gøy. Ja. Paddle er artig de gangene du får det til, når du får en bra flow, da er det artig. Når du blir god. Når du har spilt liksom en 7, 8, 9 ganger, og ting begynner å sitte litt, da er det i hvert fall gøy. Ja. Ja, det er sånn som når du kommer inn i flow der, det er drit nice. Bra trening også. Ja. Men for min del, jeg spilte lite til et paddle, men litt innimellom. Sånn, vært med på noen runder her og der. Men alle spilte consistently da. Da er det sånn, da kan det vil variere veldig fra gang til gang da. Ja. Så, men er det sånn... Ja, utover det så er vi her i leiligheten på Bogstadveien. Chilleren ser utover Kollen. Fantastisk opplegg. Men du, litt sånn her, det å gifte seg da, det synes jeg er interessant, for at der er du veldig, for to hvert vidt forskjellige steder i livet da. Nå har du vært lag med damaen din da, i typ majoriteten av livet ditt da. Sånn at, ja, faktisk. Ja, det er ikke en debut-type det. Ja. Snart. Jo, det er sjukt. Det er ikke det. Og du er liksom ikke 40. Jeg er ikke 30 engang. Nei, ikke sant? Sånn at... Men det er jo helt fantastisk. Mm. Misforstå meg, fantastisk altså. Ja, ja. Men jeg og du er jo helt forskjellige steder der, sånn sett. Hvordan er det nå? Hvordan føles det å liksom bare funne hodet du skal gifte deg med, liksom? Ja, det er... så mye tenker jeg ikke over, egentlig, men det er jo selvfølgelig veldig gøy. Hva går gjennom en manns hode som skal gifte seg? Å strekke økonomien til, tenker man. Ok. det tenker jeg. Det er en manns oppgave, det. Ja. Nå til alle liksom, feminister her ute. Konservativ, hva er det? Neida, man tenker jo det, og så tenker man at man vil jo få det best mulig, da. For man, forhåpentligvis, så er jo dette her en gang i livet. Ja. Så da vil man liksom, når man først skal bruke mye penger på da, at det skal bli veldig magisk også.
Ja. Men nå er jo heldigvis å ta i dama mesteparten av planleggingen, så jeg sniker meg til sånne små ting, for eksempel det å komme dekorasjon da, og blomster og pakka, ikke sant? Ja. Jeg husker hun hadde jo brukt timesvis på det greiene der, ja. Da hadde jeg sneket meg unna, for vi skal gifte oss i Kroatia. Ja. Så da hadde vi kroatiske bryllupsplanleggere da. Da hadde jeg sneket meg til at hun lagde hele det dekorasjonsgreiene mot at jeg oversatte og sendte over mailen og gjorde litt pent da. Så okay. Jeg tok hele ChatGPT. Ja, du gjorde det, ja. Ja, men da ble hun fornøyd. Men da fikk hun ha fingeren med spillet på, ja, på dekor og sånt. Ja, men antagelig så visste jeg det, men hun ville jo ha en finger med i spillet uansett. Hun ville vite hva vi skal ha. Ja, ja, men du kan kalle det sånn kvalitetssikrer. Ja. Så det, ja, ja. Nei, men nei, så, ok, Kroatia, ja, altså. Hva koster det å gifte seg i utlandet? Hvor mange gjester skal vi ha? Hva er det som... Vi skal ha cirka 50 gjester. Ja. Og det blir dyrt, ja. Ja. Det blir dyrt. Hvor dyrt snakker vi da? Jeg liker egentlig ikke å spørre om penger og hvor mye folk tjener, for det vil jeg ikke gjøre heller. Men sånn som, hva koster det å gifte seg? For jeg regner med at det... Er det sånn mye dyrere? Du betaler jo ikke flybilletten ned til alle som skal i bryllup, liksom. Nei, ja. Nei, det har blitt veldig dyrt, men når vi planla det, så brukte jo kroatiske kuna der nede. Mm-hmm. Og så i etterkant så switchet det til euro, og da ble jo ting nesten 20% dyrere sånn. Ja. Og så i tillegg så går jo norske kroner suger jo, så den er jo nesten på 12 norske kroner, så det har gått opp nesten 20% den også. Ja. Og 40% dyrere bryllup, det, eller 20% av 20% da. Ja. Det blir... Da blir det fort veldig dyrt, men nei, vi nærmer oss en halv million, ja, ja. På bryllupet. Ja, det er så fast. Ja. Ok, shit. Ok, helvete, må du faen, hvis ikke det her blir bra bryllupet, Joakim, så skal jeg be om kompensasjon for ferien min. Ja, skal jeg ha pengene tilbake. Ja, ikke sant. Nei, jeg tror det blir veldig artig, jeg gleder deg stort, det skal du vite. Yes. Det er såpass, ja. Det koster å være kar. Ja, jeg hører jo det. Neida, men det blir bra, det blir gøy. Visst. Ja. Men da er det sånn her, hva får man egentlig for? Hva er det som, hvorfor koster det? Nei, ja, eller hva er det man må ha? For du må ha en location. Er det som betaler du fitt mye penger til kirke, eller noe som skal vie deg? Tell me, hva er basics? Ja, jeg gifter meg borgerlig. Ja. Så det er ikke noe kirke involvert der, men man har location. Ja. Som koster penger. Man har catering, altså tre retters mat pluss kake og alt mulig, ja. Til gjestene, det koster. Så man bryllupsplanleggere, det koster. Hva gjør en bryllupsplanlegger? Siden vi er i Kroatia, så kobler de oss sammen med alt av blomsterdekorasjoner og catering og DJ'er og hele pakka der. Okay. Som var neste punkt, DJ. Ja. Og så er det jo alt av dette her med blomster, dekorasjon, lys, hele pakka der. Og så er det kanskje største posten av dem alle, som er fotograf. Ja. Vi skal ha fotograf og videograf. Ok, ja, men da skjønner du. Ja. Og så har man jo da, på toppen av det, så har man liksom hotellet, spesielt hotellet bryllupsnatta, som koster litt, og så har man flybillettene ned. Vi skal jo reise ned 4. juni og være der til 26. juni, så ja. Vi er der liksom litt over 3 uker. Det er en kostnad. Så alt det her er jo medregnet, da. Så, ja. Nei, jeg skjønner. Det synes jeg er artigst å bruke penger på, det er det her blomsteren. Ja, det elsker jeg. Det elsker jeg. Ja. Først har jeg brukt liksom x antall tusen på location. Ja. Ingenting inkludert. Det var bare, det var ikke et eneste lys inkludert engang, nei. Eneste blomst inkludert. Så må man liksom bare, ja, det koster liksom per blomst, må det. Ja. Så, ja. Neida, ble mye dyrere enn jeg forventet, det ble det. Ja, det skjønner jeg. Men det er vel verdt? Det blir jo verdt. Det regner jeg med. Sånn bryllup er jo en stor greie. Det er jo forhåpentligvis blir jo en av de beste kveldene til mange der. Ja. På lenge i hvert fall. Ja, det tror jeg. Hva blir den største forskjellen fra å være ikke gift til å være gift da, uten at du skulle selvfølgelig gifte deg med damer og sånt? Men hva er sånn, du går gift da, har man fått med felles bank? Hva er liksom sånn rent praktisk liksom? Ja, man får ring på fingeren. Ja. Tenk på det. Du har ikke, det er bare damer som har forlovelsesring. Gutter har ikke sant? Nei. Jeg spør for jeg ikke vet. Det høres så jævlig dumt ut når jeg spør sånne her ting. Men,
Nei, de får bare gifte ringe. Ja. Nei, i store deler så er det vel ikke så jævla mye forskjell. Nei, det er vel ikke det. Men sånn som vi bor jo ikke sammen per nå heller. Nei. Det er jo litt, det må, akkurat det synes jeg er kult. Det må vi liksom der, litt trøkke litt clickbait her nå. Ja. Du skal gifte deg til sommeren, men du bor ikke med damen du skal gifte deg med. Nei, vi kommer jo ikke til å bo sammen første året etter heller, antageligvis. Ikke sant? Og grunnen til det er rett og slett at vi har vært sammen siden vi var 13, som sagt. Vi har bodd sammen i 3 år, og vi hadde liksom veldig mange gode samtaler på det, og ble enige om at, vet du hva, vi skal bo sammen resten av livet. Vi er fortsatt under 30, vi er såpass trygge på hverandre, at vi må ikke bo sammen denne perioden her også. Jeg jobber mye, jeg satser på startup. Hun ønsker å bo med veninner og liksom ha litt det livet der også, hvor hun er veldig sosial da. Så ble vi enig, vet du, fine, da bare bor vi liksom hver for oss, frem til bryllupet var første tanken, men så blir det liksom litt lenger da. Why not? Vi har det like bra, vi. Ja, fantastisk. Og så får jeg bo med en god kompis. Ja, så heldig du er. Ja, men det er bra. Jeg synes det der er litt kult. Altså, og det, men hvis du presenterer det her til noen utenforstående, så høres du helt fucka ut, holdt på å si. Ja. Fordi at det er jo veldig unormalt. Ja. Men da må man, etterfor at det sier egentlig alt om tillit til det dere har vært til hverandre. Ja. Dere har vært laget såpass lenge, det er jo en unit, har jo vært en unit hele tiden. Altså, hun var vel, hvis du husker rett, så var hun på Bali, mens du var i USA. Liksom, dere har liksom gjort sånne ting som man vanligvis kanskje la være å gjøre for man har dame eller har type. Nettopp. Ikke sant? Man liker bare gjort det sen, og fortsatt holdt til lag. For dere, ja. Så det der, men for utenforstående så høres det veldig sånn her, hva jeg helst ikke, hva, ikke det hele vitsen liksom. Ja, og jeg må bare si at hvis jeg hadde fått denne dame nå, og så hadde vært lag med henne i 5 år, og så plutselig så blir jeg engaged, og så skulle jeg bare sånn, ja, men skal vi flytte fra henne et år før vi gifter oss? Litt mer søs, litt sånn, jeg tror ikke helt, for sånn, jeg hadde ikke gått med på den. Jeg hadde heller ikke tatt initiativ på den. Nei. For det er liksom, det, ja, men det blir en annen, helt annen case. Men utenfor så høres det jo helt likes ut, ikke sant? Det høres kanskje rart ut, men jeg tenker... Jeg tror jeg har litt, for vi er så unge også, skjønner du hva jeg mener, at man tenker ikke at du har vært lag så lenge som du har. Nei, det er akkurat det, og så tenker jeg at det er par, altså de som er sammen, det er som regel de som vet hva som er best for forholdet også, eller som regel, det er de som vet hva som er best for forholdet, så da, og hva de selv ønsker å utforske da, og teste ut, ja. Da må de gjøre det da, uavhengig av hva folk tenker eller skulle mene om det, ingenting å si. Og en annen viktig ting på det der, er at hvis man nekter kjæresten sin, eller den man er sammen med å utforske ting som er viktig for motparten, eller som vedkommende ønsker å teste ut, så kommer begge to til å angre på det down the line. Ja. Han ene kommer til å liksom, faen at han eller hun ikke lot meg gjøre det, og hun andre, eller han andre, kommer da til å være sånn, faen, nå hadde jeg lyst til å teste ut noe, nå hadde jeg lyst til å prøve noe, men nå lot ikke jeg han gjøre det forrige gang, så kommer man i den onde spiralen hvor ingen lever det livet egentlig vil leve da. Ja. Så man må være veldig åpne der med hverandre. Og ja. Da er det som du sier, tillit, det må ligge i bunnen og grunnen liksom. Klart. Nei, men det er så artig, for du har jo hatt dame så lenge jeg har kjent deg, men jeg har liksom ikke, vanligvis når kompiser får seg dame, så blir det gjerne en sånn her, du henger mer med dama enn med kompisene, veldig naturlig, jeg gjorde vel akkurat det samme selv, når jeg var i forhold en gang. Men at man blir liksom litt mer tam, og ikke like eventuelt lysten, man er ikke like keen på å utforske ting, og så videre, for at man trives i den settingen med at ting er lugnt, og man har det trivelig med damer. Men jeg føler at du har alltid vært sånn motsatt, men selvfølgelig du har jo bodd med damer, så jeg skjønner jo det, men yeah. Skjønner du, dere har vært sånn her, nei, jeg skal med damer på det, som er med som om det var, som om du var single, ikke som du oppførte som du var single, men som om du var med, som om du ikke har noen andre obligations, liksom. Ja, helt klart. Bare med det går jo begge veien, liksom, hun sitter hjemme og tvinner tomler hvis du er ute med kompisene, det er jo vice versa, liksom. Det går absolutt begge veier, og det er litt kult at siden jeg har vært sammen så lenge med, så er jeg i en posisjon, ikke sant, nå, hvor jeg kan komme kjærestetips, ja, ja, og badetips, det er litt kult. Ikke det? Ja, det er bra, det er jo bra. Nei, men det er en viktig greie, og så... Igjen, man må leve det livet man selv ønsker, selv om man er sammen med en annen. Man må liksom leve det sammen. Og så er det en annen ting der også, er at man må jo ikke slutte å gjøre ting som gjorde at den andre ble interessert i det.
Hvis den andre var sjukt interessert og likte veldig godt at du var god sosial da, og var veldig med og liksom var jovial og skapte stemning her og der, hvor faen skal du slutte med det da når du faktisk får hudama? Ikke sant? Eller vice versa? Ikke sant? Det er jo helt høyre hud. Du skal fortsette med det, bare gjøre det sammen. Helt klart. 100%. Men... Faen også! Bra for at du endelig ble engasjert. Du bryr deg jo ellers aldri. Nå bare... Neida. Men bra take, faktisk. Så, jeg tror rett og slett at jeg er veldig fornøyd med det vi har fått snakke om her nå. Ja, så bra. Så hyggelig at du ville komme til psykologen din. Men vi kan ta en time om to uker igjen. Fint det. Tusen takk for at du... Jeg bare ringer meg på kjærlighetstips@joakim.no. Det er jo søyt, jeg slår det. Takk for at du ville være med. Jævlig bra. Ja, så bra. Hyggelig å være med. Nydelig! Deilig, deilig, deilig! Ja. Dritbra. Dritbra, faktisk.